Jeg tar kamera. Ja, ja, da blir det action. Ja, litt ifra, det er en meter ifra. Ja, så da blir det bra action til, du. Oh. Ja, og gjorde det. Jeg skulle kappa mer. Men du drog så ut. Oh, ja, her kommer jeg ifra. Tenk deg da. Oh,
Oh.
Oh.